Lars-Erik Vasterdal, jeg Food & Beverage Manager på Scandic Nidelven her i Trondheim. Og fra Britannia Hotel, Henrik Dahl Jensen, Wine Director, utdannet kokk også da, og glad i begge deler. Vi har vært så heldig at vi har bedømt i kategorien økologiske produkter. Hva har vi sett etter? Vi har sett etter produkter som er gode i sin kategori. Det er jo en kategori som favner mye. Det kan være både søtt og salt og tørt og vått nærmest. Så vi har prøvd å se etter det som er best i sin stil. Produktet som har vunnet, årets økologiske produkt, er et utrolig bra produkt i sin kategori. Det er anvendelig, både til hverdagslige gode frokoster, men også til et fantastisk festlig lag. Det er flott på utseende, flott på smak og lukt, og en fantastisk god konsistens. Og Lars-Erik, hvem har vunnet? Det er fra Hitra Gårdsmat med produktet Ungkar Gammel. Yes. Gratulerer. Gratulerer.